Hei, Jan og Mattis her. Gjennom 3 episoder tar vi deg med på sommerens 2-ukers tur i Børgefjell, så heng med! Sola sterk i dag også, men heldigvis det litt vind, som gjør det mulig for oss både 2- og 4-beinte å være litt ute. Planen i dag jeg går bare nordøst, krysser elva nord for Virmavannet, opp til Steinvannet, så får jeg se hva jeg gjør derifra. Det fisk der, slår vi leir der. Ser det litt sånn tomt ut? Ja, ser det litt sånn tomt ut, så går vi videre til Tjukkelvann, tenker jeg. Det ganske kult. Nærmer meg Steinvannet. Tenkte her skal jeg kanskje fiske litt og kanskje prøve den bomberluppen. Men jeg tror det utgår, jeg. Det fortsatt is på vannet. Det også typisk Børgefjell når man kommer litt opp i høyden. Ja, deilig å kjøle seg. Vi ligger fortsatt ved nedre Rørskarvannet. Det blitt dag 3. Fiskemessig så har det vært helt dødt så langt, men vi har med oss mark. Den har vi klart å holde i live, så vidt, i ei snøfonn. Og hva planen, Egil? Nei, nå har det jo som sagt vært litt dødt. Litt marklisse på en dupp her. Så vi heldige for det renner ut av elv her, så tenkte jeg kanskje å prøve å kaste den ut i det bassenget her og se om det noe liv da. Mens Jan på vei nordover, får Egil betalt for å være den ivrigste fiskeren av oss i dag. Jeg får riktig nok til slutt et par trøstefisker, mens det Egil som lander 10-12 småøretter i løpet av ettermiddagen, slik at vi kan nyte turens første fiskemiddag. Nå det tirsdag, dag 5, morgen. Det var kanskje vanskelig å se på hårsveisen, men nettopp vært som frisøren. Jeg kjempefornøyd. Jeg snakket litt med Mattis via InReach, og han tar med seg familien til Søndre Bisseggvannet. Så jeg lurer på om jeg skal dra dit i dag, og så drar jeg videre i morgen til et annet sted, før jeg da egentlig skal møte han igjen om 5 dager. Og det det som så deilig med å være ute sånn som dette her. Jeg har ikke planlagt hver eneste leir på hele turen. Det bare tar jeg som det faller seg, og det jeg har lyst til å gjøre. Og sånn som i dag, det å bare våkne opp, åpne opp teltdøra, og se rett på Kviktind i solskinn, utrolig deilig, altså. Nå det på tide å forflytte seg litt igjen. En liten time siden vi brøt leir, så vi startet til også å være ganske tidlig, 9:15. Det tror jeg var lurt, for nå skal vi snart opp skaret der. Og det blir 250-300 høydemetere. Men vi tar tida til hjelp. Kommer til å passere et sannsynligvis islagt vann på toppen der, før det etter hvert begynner å skrå ned igjen mot Søndre Bisseggvannet, som ligger rett under Kviktind. Men Live, vi må jo nesten fortelle de som ser på dette her, hvem du da. Hvem Live? 22 år, fra Lørenskog, studerer per nå psykologi i Trondheim. Liker veldig godt å være i fjellet hele året. Ja. That's me. Ja, og så det tvillingbroren da. Yes, jeg heter Egil, 22 år. Studerer økonomi i Bergen, og også fra Lørenskog. Ellers glad i natur, golf og det gode liv.
hjelp, altså. Den kneika her, den er seig. Har vi sikkert gjort 100 høydemetere. Og clouet er å ta ofte pauser. Korte pauser, ofte. Nærmer seg slutten av juli, og her på 950-60 meters høyde så ligger da faktisk isen delvis fortsatt. Oi, oi, oi. Men her runder vi dagens høyeste punkt, og der nede ser vi Søndre Bissegvannet. Herlig. Leiren er pakka. Forlater nå flotte Tjukkelvann med Kviktind i bakgrunnen. Ikke blitt noe fisk her, men jeg har ikke vært kjempeivrig på å prøve heller. Nå gleder jeg meg til å møte Mattis og familien. Det er bare 1,2 mil å gå, og så er jeg der. Det var deilig med et bad. Nå vet jeg at Mattis og gjengen kommer ned skaret på andre siden der, så jeg skal bare pakke sammen sakene mine igjen. Og så tusj en fin runde rundt vannet her. Da var det veldig godt å bare sette seg ned her i leiren ved Søndre Bissegvann og få seg litt lunsj. Hvordan skal vi oppsummere dagen av dere? Hva tenker dere? Veldig fine forhold. Mye stigning. Mye snø. Snøvandring. Men sprek gjeng, sprek foreldre. Så Egil? Nei, bra. Eldrebølgen henger med. Det er jo lovende. Spreke folk. Og ellers veldig greit. Gått ganske raskt, så vi har fortsatt mye av dagen igjen her til å fiske og se om vi får noe middag. Hvem er de som kommer? Der, vet du, hvem er de som kommer? Hallo! Hei, Silas! Har du med gaver? Ja. Hei. Da har jeg kommet fram og møtt Mattis og gjengen. Det er jo alltid like trivelig. Men så er det noe med det å ikke være for tett på hverandre heller. De er en hel familie. Jeg har nå vært alene noen dager. Så er det veldig deilig. Når de har slått opp leiren der borte, så gikk jeg til Odden her. Og sånn sett kan jeg få morgenen helt i fred og ro og drikke litt kaffe og bare nyte at dagen starter. Jeg kjente i stad, det var kjempekaldt, men da liksom hele Tørud-familien badet der borte, så da må jeg også ta en liten dukkert til. Da har hele gjengen badet. Jan, han har slått leir på Odden bortafra her. Og nå kommer han på besøk i leiren vår og ser ut som han har tenkt å lage seg middag. Du velger sjøveien? Ja, litt maritim på den turen her også. Hei, Leo! Da har vi vært ute og fisket litt. Og noen av oss har kommet tilbake til leiren, tomhendt. Og hva var det du akkurat sa, Egil? Nei, det blir vel ikke noe fiskemiddag i dag. Nei. Det sa Egil, og akkurat da så runder hun heihjørnet med Sånn er det. en flott fisk. Hun bare fisker på rette plassen. Fantastisk. Ja. På På denne. lilleuren, 7 grams. Nydelig.
Ja, han står i vannet og kjøler seg ned mens han ser etter Mattis og familien som nå dro videre. Så jeg må finne på et eller annet i dag, jeg også. Komme oss hvor det er litt kjøligere. Så jeg tror det blir toppen av Gaksefjellet bak der. Og så satser vi på at det er litt svalere oppi der og litt vind. Sånn, dagstursekken er pakket av sidelommene. Nå skal Silas og jeg tusle en tur opp til toppen der. Det er jo faktisk 2 litt ålreite topper der, så det kan være det blir en dobbelt topptur i dag. Så vi bare bruke dagen og kose oss. Dere vet jo at det er sånn når man går på fjellet, så tenker du liksom, der er toppen, og så kommer du opp på den, og så ser du bare rett i veggen på en ny bakke, opp mot en ny topp. Det skal overraske meg stort om det er her også. På toppen av Gaksefjellet. For en utsikt da. Kun Kvigtind på siden her som ser høyere ut. Markant høyere. Det var verdt turen opp. Skal jeg kose meg her oppe med litt mat. Der kanskje på kanten har vi litt utsikt. Hva sier du til det, Silas? Stå. Ja, nå har jeg vært på Brattoppen, som jeg kaller det, ved Gaksefjellet, på 1218 meter. Det er den bratte veggen du ser fra hele veien fra Store Tjukkeren og ned til Gjengelvassdraget omtrent. Men det er en topp til litt lenger bortafor på 1225 meter, så jeg måtte jo ta den også. Kvigtind i bakgrunnen, høyeste toppen i Børgefjell. Så har vi Kvigvannet på foten av den igjen, oppå den hylla der, det er helt islagt. Så har vi Nordre Bisseggvannet opp til venstre, hvor isen begynner å gå. Og Søndre Bisseggvannet, hvor isen er av, og vi kan se djupbrennen og hvor vi bør fiske. Nedstigningen kan være litt gøy da. Fra utløpet av Bisseggelva og litt nedover gjør vi virkelig en innsats på fiskinga, men det er helt nytteløst i dag. I den stekende varmen tar vi oss god tid. Terrenget er lettgått, og vi bruker dagen på å gå ned den nydelige dalen mot Lille Tjukkelvann. Derfra følger vi Tjukkelelva nesten ned til Gjengeren før vi slår leir. Da slo vi leir her ved nedre deler av Tjukkelelva i går kveld i 8-tida. Hysterisk varmt, det er det i dag også. Vi tar en hviledag. Mens Eigil, han skal forlate oss. Han går ned til Thomasvatn nå straks, 1,5 mil, og så skal han kjøre hjem derfra. Vi andre, vi blir som sagt her, og så går vi ned til Storelva i morgen, og videre over til Thomasvatn på lørdag. Da drar Anne-Beth og Live hjem. Birger kommer oppover. Vært en fantastisk tur. Takk for turen. Takk for turen. Takk for nå. Takk for nå. Takk for fin tur da. Takk for en veldig fin tur. Vi ses. Da er vi i gang. 5 kilometer cirka den retningen der, til det lille putten eller vannet hvor Storelva begynner. Så får vi se hvordan det er der. I motsatt retning av oss går Jan nå gjennom det samme skaret som vi gikk for noen dager siden, for å komme i posisjon til å møte oss på avtalt sted i morgen. Da tror jeg gir meg for i dag. Jeg er fremme. Det var en seig tur også. Kom fra skaret der oppe og ned dit. Og her har jeg funnet en fin gresslette. Så her kommer jeg til å sove godt i natt. Jeg ombestemte meg. Det var alt for varmt, alt for mye insekter og litt for lite vind nede ved den putten der. Så jeg tar kurs mot Kuvannet. Så satser jeg på at jeg finner en eller annen høyde der som gjør at det blir litt svalere og litt mindre insekter.
Da ble det så vidt over en mil fra Nedre Bissegg til Kuvannet. Her angrer jeg ikke på at jeg gikk til også. Litt høyere, mer vind. Stort, fint vann. Vi er alene. Og hundrevis av teltplasser her også. De siste dagene så har teltet sett ut som en hønsegård. Jeg trodde det var dun som pipla ut av sømmene på denne lette dunposen min. Men så viser det seg at det er ei diger flenge på innsiden i hodeenden. Kanskje skapt av en hundeklo. Så da er det fint å kunne bruke hviledagen til å sy. Vinner kanskje ikke NM i brodering, men jeg tror det duger. Ja, da går den dagen her mot slutten nå. Det har vært en hviledag. Skikkelig ålreit å bare ligge her og gjøre veldig lite. Gå og fiske litt, tusle litt rundt i terrenget. Hva synes du da? Veldig deilig med en hviledag. Det har vært en lat dag for min del, men noen har stått for å fange fisk, så det hyller det. Nei, en veldig lat dag, men utrolig deilig å få ladet batterier før morgendagens etappe. Ja, det ble noen timer med mark og dupp ute i Tjukkelarva her, og det er jo spennende. Det er jo den type fiske man er vokst opp med, så det ble jo nok til at vi fikk oss en skikkelig fiskemiddag i dag også. Ja, det var deilig. Morgen, dag 8, det har vært væromslag. Så nå er det faktisk på med Gore-Texen og litt langarma. Det er litt deilig. Skyene henger lavt, litt sånn småyr i lufta. Kose meg i teltet. Ja, da blir det nok å få i meg dette her. Og så slappe av litt grann til. Og så pakke sammen og komme seg ned til Storelva, hvor jeg skal møte Mattis og familien senere i dag. Da har det blitt godt ut på formiddagen, dag 8. Skikkelig væromslag i natt. Vi er på vei fra leiren vår ved nedre del av Tjukkelarva, og er på vei opp Orrekskaret og til Storelva. Der skal vi møte Jan. Og i morgen så går vi ned til Thomasvatn. Der blir det litt logistikk og litt utskiftninger av mannskap før vi går på den siste uka. Her er nye brua som krysser Storelva. Den er satt opp litt lenger nord enn de to tidligere. Det er jo fordi de tidligere så har den blitt dratt med av flommen ganske ofte. Ja, da har vi slått leir her ved Storelva. Det er siste kvelden med Live og Anne-Beth. Og Live, hva er din oppsummering etter ei uke i fjella? Det har vært en helt fantastisk uke, og jeg har virkelig koblet helt av. Det har vært deilig å gå lange etapper, men også ha rolige dager hvor det ikke skjer så mye. Tatt livet helt med ro, fisket, badet. Vært utrolig heldig med været og selskapet. Så det har vært veldig, veldig herlig å være på tur her i Børgefjell. Så kommer hit gjerne igjen. Det har blitt ordentlig inspirert av den turen her. Nei! Oi! Nei, må ikke ta den. Må ikke ta den. Må ikke ta den. Ja, det er dag 8. Mulig jeg sa det i går. Men nå er det dag 8 i hvert fall. Og vi har vært nede på Thomasvatn. Anne-Beth og Live, de har reist hjem. Og Birger, han har blitt med oss. Hva er forventningene dine til denne uka vi skal ut på nå? Forventningene mine er å få en fantastisk tur. Så jeg har jo også litt ganske store forventninger til fiske. Så nei, jeg har rett og slett bare gledet meg nå hele sommeren, så dette blir bra.